to start. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Tommy Langgaard i bil nummer 6 på 5. Thomas Værnes i bil nummer 7 på 6. Daniel Kobrevik i bil nummer 8 på 7. Are Bøsås bil nummer 9 på 8. Petter Isaksen bil nummer 10 på 9. Rød Gjelbø bil nummer 1 stilte ikke til start. Da det tett fighting mellom bil nummer 3 Martin Støle og bil nummer 4. I siste plass er Martin 1,6 tider foran. Det er de to begynner å se på midten av banen her, så kjører Nord Plata oppe. Bak der igjen så er det tett fart mellom Magne Kobling, Tommy Langgaard og Andreas Staving. Kjører bil nummer 4 som kommer foran, ja, når de er på taket foran krossen her. Da er det god mulighet for gutta bak å sette forspranget. Det er Andreas Staving, gule bil nummer 2. Martin Søle i bil nummer 3. Passerer Andreas Staving der. Bak der igjen, så følger Tommy Langgaard på en fjerde. Magne Kobbevik har også bra heng der på med bil nummer 5. Det er nå 1 minutt igjen å kjøre. Kari Rønning klarer å holde unna. Han har 6 sekunder foran Martin Sølje. Fra Martin så er det 1 sekund etter Andreas Staving i bil nummer 2 på en tredjeplass. 4 tiendeler fra Andreas igjen etter Tommy på en fjerde i bil nummer 6. Lederen kommer nå
i svingen foran midtområdet. Så kommer Martin Støle bil nummer 3 like bak, etterfullt av Andreas Staving i bil nummer 2. Tommy Langgaard og Magne Kobbevik. Thomas Værnes også henger bak her. Kommer inn på platten nå. Da tida ute, så det målplassering som gjelder. Da det Kai Rønning i bil nummer 10 som tar Færne i siste finale til Tore. Andreas Staring tar andreplassen. Søren Martin Søli og Magne Kobbevik på en fjerde. Tommy Langgaard femte. Thomas Sette, Are Sune. Daniel, Hendor, åttende. Petter, niende. Da alle når. Og dette er alle.